Jeg kjører sammen med to karer fra Brasil i dag. Den ene ligger et stykke foran meg, den andre ligger et stykke bak meg. Da måtte jeg stoppe og ta på seg en jakke. Temperaturen ligger på 13,5, så det er ikke så fryktelig varmt. Begge to kjører GS1200, men vi ser om den ene kjører en GSA. Det er flott her. Du ser fjelltoppene i det fjerne. Det er snø på.
nedover. Breie, fine veier her, så det ikke noe å klage over sånn sett. Good morning. Fine, thank you. Huh? So far it has been perfect. Voilà. Planene til de andre her, men jeg tror jeg får meg til ro her i denne plassen her i dag.